Du er med fløyetrener Mike McCabe. De har nettopp spilt kamp mot Kaupanger. Hvordan vil du oppsummere kampen? Ja, jeg vil egentlig oppsummere at vi styrte det mest, og vi har egentlig full kontroll. De får en stor sjanse mot slutten, men ellers er det vi som har sjansene, og dessverre for Kaupanger, det er vi som skårer mål. De har jo fått en flygende start på første divisjon. Er det målet å henge med opp i toppen helt frem til slutt? Ja, men alle jentene, både de som spiller og de på trening, de jobber knallhardt for å få dette her til. Og så vi har funnet et system som alle trives med, og vi har funnet en gjeng som vil jobbe 100%. Så det er det som er egentlig hvorfor de gjør det så bra. Hva er ditt mål denne sesongen? Er det opprykk du har lyst på? Nei, egentlig målet er å unngå nedrykk. Så er det sånn, og så er det flere kamper vi vinner, det er lenger vekk fra den sånn, nederste fire. Det er det som er egentlig viktigst for oss. At vi tar det bare kamp for kamp. Jeg personlig følger ikke med hvor vi ligger på tabellen, men jeg får beskjed fra dere og sånt at vi ligger litt høyt oppe, forstår jeg. Det var under deg, så takk skal du ha for å lykke videre. Ja, tusen takk for det.